I Thomas sitt revisjons- og regnskapsbyrå er det blitt enkelt å kommunisere konfidensielt. Vil du vite hemmeligheten? Blue Whale Sikker e-post er et tryggere software som krypterer sensitiv informasjon og sikrer at kun de riktige mottakere får tilgang til innholdet. Det trengs ingen installasjon hos mottaker for Blue Whale Sikker e-post. Det eneste du trenger er din mottakers e-postadresse og mobilnummer. I den krypterte e-posten får mottakeren en link som aktiverer en PIN-kode som bare mottakeren kan bruke. Med Blue Whale Sikker e-post kan du enkelt dele sensitive personopplysninger og konfidensiell informasjon, slik at rett informasjon alltid havner i rette hender. Du kan enkelt overholde de nye EU-reglene for personopplysninger. Dette sparer deg for tid og bekymringer. Blue Whale Sikker e-post. Å kommunisere konfidensielt skal være enkelt.